Når jeg kom til Norge, det var midt i vinteren. Jeg har vokst opp i varmt land, så jeg har aldri sett snø. Så mye snø. Det var mange mennesker som meg på mottak, men jeg likte å være alene. Så det var veldig vanskelig. Til deg som ikke håper mer, du som trenger et lysglimt og trenger det nå. Jeg ble kjent med eldre senter. De kontaktet sjefen her. Så begynte jeg å jobbe frivillig. Jeg begynte å lære norsk og snakke med dem. Og så jeg ble kjent med mange gode mennesker. Jeg bare går ut av min seng. Jeg er jo ikke nesten våken engang. Så går jeg til senteret, og da er jeg der som 10:55 omtrent da. Og der spiser jeg min frokost. Det vet du hva jeg har sagt der borte? At jeg bor på senteret, og så sover jeg hjemme. Hvis det er 59, 59. 9? Til deg som bare løper. All bekymring og uro som kroppen din har. Ensomhet, det har vært litt, kanskje av og til litt ensomhet her jeg bor. Da begynte jeg liksom å snakke med dem. Jeg følte meg mer komfortabel. Siden de begynte å fortelle meg ting, så begynte jeg å skjønne hvordan det er å være ensom. Ja. Hallo! Ja. Ja, god dag, god dag. Og velkommen dit. Kommer du? Det er ikke vanskelig å hjelpe en eldre en gang, to ganger i uka. Gi to timer, tre timer. Der kommer du, ja. Og snakke med dem, og lage kaffe, og sitte med dem. Du vet ikke hva sivilforsvaret var her i landet. Reidun, ja. Du må ikke bare snakke, du må spise litt også. Å oh, ja, da ja. Det hjelper meg mye for å lære språket. Og integrere seg i hvordan jeg skal være bo i Norge. Hun er flink å snakke med mennesker. Hun vet hva hun sier. Hun er sånn motivation. Dame, jeg kan si. Jeg har lyst til å hjelpe henne mer. Hun har ikke familie. Hun vil også snakke med noen. Var du lenge å vente? Nei da. Tida blir aldri for lang for meg, skjønner du. Åh. Det er godt å få nedover bakken, synes jeg. Selv om alt løper fra deg, og tiden går fort.